Jeg heter Nils Johan Herpa. Sepenilles på samisk. Og det forteller jo at jeg er oppvokst i Sebe på et lite småbruk. Og der bodde jeg til jeg kom godt opp i tenårene og skulle på videregående skole. Da forlot jeg Sebe og reiste til Karasjok for å gå på videregående skole der, eller Karasjok gymnasklasser som det het den gang. Og det ble 3 ganske spesielle år, for det var første gang jeg fikk anledning til å lære samisk språk og samisk kulturhistorie på skolen i det hele tatt. Og vi var en del ungdommer som var veldig samepolitisk aktive, eller ble samepolitisk aktive og engasjerte på den tiden. Og det skyldtes at vi endelig fikk et innblikk i vårt eget folks historie og også språket. Og den inputen der var nok noe som var med på å forme min vei fremover i livet. Jeg ble interessert i det, og det ble mer og mer betydningsfullt å jobbe for det samiske. Så gikk jeg der i 3 år, ble ferdig, og jeg kan jo nevne at før det så hadde jeg jo sagt til min far, før jeg forlot Sebe, så sa jeg til min far at egentlig så kunne jeg jo tenkt meg å overta det lille gårdsbruket som vi hadde der. Og han sa ingenting. Det gikk et par dager, så kom han til meg, og så sier han at ja, du sa her for noen dager siden at du kunne tenkt deg å overta drift av gårdsbruket her. Ja, sa jeg, det kunne jeg faktisk tenkt meg. Og da kjekk han alvorlig på meg, og så sa han, nei da, det der er ikke noe å tenke på. Dette her er ikke et liv som jeg ønsker deg. Jeg vil at du skal reise bort og ta utdanning, og skaffe deg en jobb som gir deg mer utkomme enn denne gårdsdriften noensinne kommer til å gjøre. Og det ga jo naturligvis den åpningen til at jeg dro til Karasjok på videregående skole og begynte å ta utdanning. Det var på noen måte så velsignet min far også den handlingen ved å si sånn som det var. Og dette var jo som han var alltid sånn at han tenkte fremover. Så det var et godt råd, og det var også veien videre. Så etter endt gymnas så kom jeg tilbake til Karasjok, til Kautokeino, og da jobbet jeg hos min bror, Jon Biti, den første høsten. Jeg kjørte septik, og jeg bruker å si at jeg den gang visste hvor alle septiktankene i Madze var, for eksempel, fordi at jeg var og tømte septiktankene i Madze hele høsten da. Og ut på senhøsten så ble jeg oppringt av skolen og spurt om jeg kunne tenkt meg å komme dit som vikar til skolen, lærervikar. Og ja, jeg synes det var veldig greit. Det var jo viktig å tjene litt penger, og så begynte jeg på skolen. Det som var litt spesielt var jo at jeg var 19 år, og noen av de elevene var jo bare noen år yngre enn meg. Så det var sikkert spesielt for både elevene og meg at det var ikke så stor aldersforskjell. Og på den tiden der så kom dette med media inn, for Sameradions Andreas Njaraka kom til Kautokeino, og han var på jakt etter noen herifra som de kunne ha som kontaktmedarbeider. Altså en som kunne lage litt reportasje, litt stoff, nyhetstelegrammer og så videre, hvis det var noe spesielt som hendte her.
Og hvordan han kom til å foreslå dette for meg, vet jeg ikke. Men jeg sa da ja. Og jeg husker ikke hvor mange innslag jeg laget, det aner jeg ikke. Men noen ble det. Og det var vel kanskje den som da åpnet øynene mine for muligheten til en mediekarriere, eller i alle fall det å jobbe i et medium. Og samme høsten 74, så jeg hadde jo søkt meg inn på medisinutdanningen i Bergen og kommet meg inn dit. Og min bror, avdøde Ole Mattis, han var veldig tent på at jeg skulle begynne på medisinstudiet. Men det var ikke lillebroren, så han sa fra seg plassen. Og så hadde han søkt seg inn på NRKs programingeniørutdanning i Oslo, på NRK i Oslo. Og der begynte jeg den høsten sammen med en annen enn fra Karasjok, Edmund Grønmo. Vi gikk denne utdanningen i 2,5 år sammen i Oslo. Og vi hadde jo da allerede gått 3 år i samme klasse på videregående skole, eller gymnas i Karasjok. Og 2,5 år der, så var vi klar for arbeidslivet, og da ble det Sameradioen i Karasjok. Sameradioen var nemlig flyttet fra Tromsø som en liten redaksjon til en større enhet i Karasjok. Og det var vel også årsaken til at NRK annonserte etter samisktalende studenter til programingeniørutdanningen. Og da jobbet jeg der i et par år, hvorpå jeg flyttet til Sverige etter en liten konflikt med NRK. NRK ansatte den gang en leder på Sameradioen som spesielt jeg kanskje, men også fagforeningene var til dels sterkt imot, fordi at vi mente at dette ikke var den best kvalifiserte kandidaten til lederjobben. Det ble i alle fall så heftig at jeg til Dagbladet sa at når den nye lederen kommer, så blir det antagelig like kaldt inne i huset som det er ute, og ute er det 30 minusgrader nå. Og dette ble jo ikke tatt godt imot av NRKs ledelse. Toppledelsen, kringkastingssjefen, likte ikke det. Og det er jo helt i orden det. Og da pakket jeg mine saker, og så flyttet jeg til Sverige. Jeg hadde på det tidspunktet fått meg samboer allerede, og da flyttet vi begge til Kiruna i Sverige. Og så begynte jeg i en jobb der som tekniker eller programingeniør, og følte meg utrolig velkommen der. Og da jobbet jeg i Sverige i 2,5 år, og fantastiske år, fordi at jeg lærte det svenske samesamfunnet å kjenne. Jeg fikk reist rundt i hele det svenske sameområdet, ble kjent med masse mennesker, som jeg fortsatt, når jeg møter, kjenner igjen, og som jeg snakker med når jeg møter dem. En fantastisk tid. Og som senere har kommet meg til nytte når jeg har jobbet med utvikling av medietilbudet, altså det nordiske perspektivet på medieutviklingen. Og etter et par år der, så jeg hadde jo som sagt følt at jeg var kommet inn i medieverdenen, men det var likevel ikke der jeg ville bli. Jeg ønsket å jobbe som journalist, og jeg søkte meg til en jobb i Sverige, en jobb som såkalt Nordkalottreporter for Sameradioen i Kiruna. Og fikk den jobben, men samtidig så
kom det en henvendelse fra NRK om jeg kunne tenkt meg å komme tilbake. Og jeg var jo litt, ikke bare litt, jeg var ganske skeptisk, for jeg følte at jeg var både urettferdig og hardt behandlet da jeg forlot. Så jeg sa at da må det i så fall komme et tydelig ønske, ikke fra Karasjok, men et ønske fra Oslo, om at de ville ha meg tilbake, og skissere hva de ville hvorfor de ville ha meg tilbake. Og da ble jeg kontaktet av noen i den sentrale ledelsen som fortalte at de ønsket meg tilbake. De regnet med, som de sa, at siden du tør å opponere mot NRK som du har gjort, så tyder det på at du har en ryggrad til å bære det du skal bære. Og da returnerte jeg til en journalistjobb, men jeg hadde allerede fått hint om at jeg kom til å bli foretrukket som vaktsjef, altså som leder for programarbeidet. Og så gikk det jo ikke mer enn, var det 2 år, så satt jeg i lederstolen i Sameradioen. Den siste som var der, da jeg kom tilbake, var Odd-Matti Sæther leder, og han sluttet da bare året etter, og så kom Arne Store inn som leder. Og han ble der bare 2 år, og da var det jeg som ble valgt til å overta ansvaret for Sameradioen. Jeg var jo ganske ung den gang, 31 år, og hadde jo ikke jobbet som leder noensinne, men jeg tok sjansen på at dette skulle gå bra. Jeg husker det året, eller i den perioden da Arne Store var sjef, så holdt de på å bygde opp bygde en ny bygning for Sameradioen, et helt nytt bygg. Og vi hadde jo diskutert medarbeiderne, altså vi hadde diskutert at vi ønsket å få dørene i det nye bygget på Sameradioen i de samiske fargene. Og det var liksom helt sånn, dette her må vi få til. Men så var det sånn at ordføreren i Karasjok fikk nyss om at han var jo ikke, kan ikke si at han var en foregangsmann i det samepolitiske. Så han fikk nyss om at NRK hadde tenkt å male disse her dørene i samiske farger. Og da ble det et lite baluba ut av det. Han hadde henvendt seg til Oslo og sagt ifra at nei, det måtte de ikke. De måtte ikke følge rådet til medarbeiderne om å male dørene i de samiske fargene. Og Arne Store, som var sjef, fikk da en telefon fra Oslo. Jeg husker det veldig godt, for jeg satt i redaksjonen, og han satt inne på kontoret sitt, og døra var åpen. Og da hørte jeg et spektakel der Arne Store sa, ja, hvis dere følger ordførerens krav, så kan jeg fortelle dere at dere kan skaffe dere ny sameradiosjef den dag i morgen. Jeg slutter på dagen. Og da roet det seg ned, og de aksepterte at det var medarbeiderne som hadde valgt de fargene som kom på dørene. En liten sånn artig ting på den tiden, som forteller litt om holdningene som var i samfunnet, og man nærmest måtte kjempe mot sine egne også for at det skulle være noen vei fremover når det gjaldt det samiske, og det å kunne vise frem det samiske med stolthet.
Så kom det sånn, altså de første årene jeg var sameradiosjef, så var det Bjartmar Gjerde som var kringkastingssjef, og Bjartmar Gjerde hadde jo vært i front når det gjaldt utbyggingen av Alta-Kautokeino-vassdraget. Og da grunnsteinen ble lagt ned for bygget i Karasjok, så var det jo mange som sa at ja, dette er jo en liten kompensasjon som ministeren, tidligere minister, gir det samiske folket etter at man har demt ned Alta-Kautokeino-vassdraget. Jeg vet ikke om man selv tenkte det på den måten. Men sånn var nå det. Jeg søkte jo også, dette var jo det på det tidspunktet som Kautokeino fikk et lokalkontor. Det lokalkontoret var på Kulturbygget, som jo sto ferdig i 1981-82, vil jeg tro det var. Og den stillingen var jo lyst ut, en journaliststilling, og jeg søkte på den stillingen mens jeg var i Sverige. Den fikk jeg ikke. Og det var Jos Kalvemo som fikk den stillingen, og jeg skal vel være så ærlig å si at om jeg hadde fått den jobben, så hadde det vært en forbigåelse av Jos. Så det var helt glimrende at han fikk den jobben. Og så reiste jeg til Karasjok da, for å begynne min karriere der. Så kom jo tiden med Einar Førde. De første årene var det jo, når jeg jobbet som sjef, så var det jo ganske kjerve. Vi var blitt et distriktskontor i NRK, men likevel var det veldig vanskelig å få støtte til utviklingsarbeid. Og så kom Einar Førde inn som kringkastingssjef etter et lite kort mellomspill av en som het Olav Nilsen. Og en av de første tingene som jeg tok opp med Einar Førde, var at jeg ville gjerne at NRK nå laget en ny langtidsplan for utviklingen av det samiske medietilbudet. For den planen som var laget på begynnelsen av 80-tallet, den var avleggs, den var til en viss grad oppfylt. Nå var det på tide med ny plan. Og jeg hadde jo ikke regnet med, og synes vel i og for seg ikke først at det var så veldig artig når han pekte på meg og sa at ja, da får du lage en plan, en fremtidsplan, en strategisk plan. Og så sa han at, og så forutsetter jeg at planen er realistisk. Jeg prøvde å komme meg, om ikke unna, jeg sa i alle fall at ja, men det går ikke. Jeg skal jo lede kontoret og så få på meg en sånn oppgave å lage en langtidsplan, en 10-årig plan for Sameradions utvikling. Det synes jeg var for mye arbeid. Jeg sa, hvis det er for mye arbeid, så frigjør jeg deg fra sjefsjobben. Vi setter inn konstituerer en som sameradiosjef mens du jobber med planen. Og sånn ble det. Da jobbet jeg med den planen ganske så lenge. Jeg lurer på om ikke jeg jobbet med den bortimot et år. Men da hadde jo jeg alle medarbeidere med meg i den prosessen på ulike måter. I faktaarbeidet, i analysearbeidet, og når vi da holdt på med mål og strategier. Og så ble det en fremtidsplan som jeg hele tiden diskuterte med kringkastingssjefen for å se nivået på realismen i planen. Og fikk den ferdig, og en av de første tingene som så skjedde var at Sameradioen ble etablert som en egen programdivisjon i NRK. Ikke lenger som et distriktskontor sammen med de andre distriktskontorene. Og det betød også at lederen for Sameradioen ble en del av ledelsen i NRK.
Om en de første årene som med distriktsdirektøren som koordinator, men senere på slutten av 90-tallet, der sameradiosjefen var fullverdig medlem av direktørkollegiet til NRK. Som jo også ga en helt annen posisjon til å forhandle om ressurser til NRK Sápmi. Altså du satt i det forum som foretok de strategiske valgene, og som også behandlet de årlige budsjettene. Og Sameradioen slapp å krangle med distriktskontorene om ressursene på det nivået. Så var på mange måter et formidabelt fremskritt. Og det som kanskje var det mest synlige var at vi da på begynnelsen av 90-tallet fikk først månedlige aktualitetssendinger i NRK. Om jeg ikke husker helt feil, så ble de kalt for KSV, de programmene. Og de gikk månedlig, og i 1993 så var vi klar til å starte opp med barne-TV-programmer. Først en gang i måneden, så etter noen år 2 ganger i måneden, og så etter hvert ukentlig til det da etter hvert kom til daglige barne-TV-sendinger på samisk. Og det er jo et enormt skritt fremover å oppleve det. Imellom alt dette så jobbet jeg ganske mye med dette, og distriktskontorene hadde jo fått sine daglige nyhetssendinger, og jeg diskuterte dette mange ganger med kringkastingssjefen om at dette må jo være et mål, at vi får i gang daglige TV-nyhetssendinger på samisk. Han var enig i det, men allikevel var det ikke så lett å få det til, fordi det var et ressursspørsmål naturligvis, og det var ikke bare et økonomisk spørsmål, men også et økonomisk spørsmål, men i det hele tatt å finne medarbeidere som kunne være med på å etablere samiske TV-nyheter. Og jeg husker den siste høsten. Jeg hadde jo liksom satt min lit til at først så var det blitt utsatt et år, og så satte jeg min lit til at ja, i alle fall neste år så kan vi komme i gang med TV-nyhetene. Og så skjer det at jeg er med på direktørmøtet i NRK, et direktørmøte som jobbet fram budsjettet for det påfølgende året. Og jeg ble veldig skuffet fordi at direktørmøtet ikke gikk inn for det. Einar Førde prøvde å argumentere for det, og jeg prøvde å argumentere for det. Men der var noen direktører som slett ikke syntes at det var så viktig å sette av penger til det formålet. Og det var jo ikke sånn at fra deres utgangspunkt var det vel sånn at de syntes at det var andre områder NRK kunne bruke pengene på. Mens fra mitt ståsted så var det naturligvis, hvis man tenker på likeverd mellom språk og folk, så var dette helt på sin plass. Jeg husker i alle fall, når det møtet var over, så var jeg på vei ut av kringkastingssjefens kontor, for det var der direktørmøtene brukte å være. Jeg var veldig slukøra når jeg gikk ut, og så ropte han Einar, altså kringkastingssjefen Einar Førde, på meg og sa: Nils Johan, stopp litt, jeg vil gjerne snakke litt med deg. Og da ventet vi til alle var gått, så gikk vi sammen ut, tok heisen, og så sier han til meg i heisen at nå
Och detta var på kvällen. Jag husker det väldigt gott. För då hade vi jobbat hela dagen med budgetet och var ganska sliten också. Så säger han till mig att nu, Nils-Johan, nu får du resa hem. Och så ska du laga ett helvete, som han sa. Nu får du få alla möjliga organisationer, sameting och allt till att reagera på att NRK inte vill etablera samiska tv-nyheter. For, sa han, denne gängen som vi har varit samman med nu denne dagen, de klarar inte att motstå detta hvis det kommer ordentlig press på det. Och heller inte styret vill kunna motstå det. Det är ett legitimt krav. Och jag gjorde så och reste hem. Och det är väldigt sällan att Sametinget tar upp en sak medan de är i gang med plenum. Jag tror inte det händer nog väldigt många gånger. Men jag fick Sametinget till att komma med en uttalelse från plenumsmötet om att de icke accepterade att NRK icke hade råd till att etablera samiska tv-nyheter och att de måste få detta på plats i löpet av nästa år. Det skulle komma. Det måste komma samiska tv-nyheter. Och helt riktigt som Einar Førde hade förutsett, nästa direktörmöte gick in för samiska tv-nyheter, uppstarta tv-nyheter. Och så gick det till styr och styret välsigna administrationens förslag till att det skulle komma igång. En historia som jag tänker inte ville vara möjlig, och det är kanske inte så vanligt att man leder en bedrift på den måten som Einar Førde valde. Men han var ju en tidigare politiker och visste utmärkt gott vilka strategier man kunde bruka i sådana sammanhang, och det var den strategin han valde. Och då fick han direktörkollegiet med och naturligtvis styr. Och vi fick samiska tv-nyheter hösten därpå. Arbetet med de tv-nyheterna, alltså det att planlägga tv-nyheterna och skolera folk och allt möjligt, var ju också en fantastisk period. Den var en utfordrande period, för det var väldigt mycket nytt. Och jag tror det var som vi skulle starta upp med sändningen i augusti. Om inte jag husker helt fel så kom han Edmund Grönmo, han var teknisk chef på Sameradion, så kom han in på kontoret mitt i maj någon gång. Och så han luckade dörren och så kom han in och så satt han sig försiktigt på en stol där och så säger han: du Nils-Johan, vet du egentligen vad vi är i gang med nu? Det är lov att stoppa nu. Men så säger jag, varför det? Jag säger han att nu är det inte, när vi kommer igång med tv-nyheter så är det inte spörsmål om en sändning i veckan eller 2 sändningar i veckan. Men det är spörsmål om sändning var enaste dag, 15 minuter var enaste dag. Är du helt säker på att vi kommer till att klara detta? Jag säger, jag är helt säker på att vi klarar detta. Det kommer nog till att bli ganska hårt i starten. Men vi klarar det, för vi är väl inte dummare än alla andra som har dagliga nyhetssändningar som distriktskontor och så vidare. Självklart klarar vi detta. Och ja, det visar sig att vi klarade det. Vi kom igång och det var dagliga sändningar. Och så kan man diskutera, och det diskuteras ju hela tiden om sändningen är goda eller dåliga. Så är det med allt medietillbud. Men vi kom igång, och jag tror faktiskt att det var väldigt viktigt för det samiska samfundet att vi fick de nyhetssändningarna. Och inte nog med det, vi fick
ett samnordisk samarbeid om de nyhetssendingene. Nu var det ikke bare sånn ideologisk prat om at samer bodde i 3 eller 4 land og at det var ett folk og så videre. Nu viste vi i praksis, i mediesamarbeidet, at vi faktisk var en enhet. Og det har vært for meg særdeles viktig. Det nordiske perspektivet, eller det allsamiske perspektivet, har alltid vært viktig. Derfor kom vi også i gang med arbeidet med å etablere en samisk radiostasjon på Kolahalvøya i Russland når tiden var inne for det. Og vi fikk den også etablert, dessverre, gjennom et prosjekt. Dessverre så var det ingen som bevilget penger til dette arbeidet for å få den i fast drift. Og det kunne ikke vi gjøre. Vi hadde ikke de pengene. Og ingen andre. Når russerne selv ikke ga penger til det, nesten ikke i det hele tatt, så fantes det ikke håp. De livnærte seg et par år ved å produsere til NRK og få betalt for innslagene, og sånn sett kunne drive det videre. Men det gikk, vi åpnet det i 2005, men det gikk ikke så mange år før det tok slutt. De finnes vel fortsatt, men det er ikke samme skal vi si samme størrelse, kvalitet, kvantitet på det innholdet som vi håper å få til. Og når TV-nyhetene Oddasat begynte, så hadde vi jo et perspektiv, eller en profiltanke om nyhetene, at vi skulle ha med også i tillegg til det nordisk-samiske, så skulle vi også bringe fram nyheter fra urfolksområder andre steder i verden. Og dermed så var vi i gang. Jeg hadde jo fantastiske medarbeidere, kreative og dyktige medarbeidere som i og for seg aldri så noen hindringer for noe, men gikk fort inn for ideer, for å realisere ideer. Og da begynte vi å snakke om på hvilken måte kan vi få inn urfolksnyheter inn i våre sendinger og i vårt programtilbud. Og begynte å ta kontakt med urfolkskringkastere i både først i Kanada, og så var vi også i kontakt med Grønland, som vi hadde hatt en samarbeidsavtale med noen år allerede. Og så ble det kontakt med Aotearoa, eller New Zealand. De hadde startet med en Maori TV-kanal i 2003. Og da var det sånn at jeg og sameradiosjefen i Enare, i Yle, vi reiste til New Zealand, og vi reiste også til Australia. Australia hadde også utviklet et lite TV-tilbud til sin befolkning. Og vi diskuterte samarbeid, vi utviklet samarbeid, kontakter, men vi kom vel ikke så langt som at dette fikk ordentlig flyt før i 2008, da vi var med på å etablere det som da ble kalt for World Indigenous Television Broadcasting Network, WITBEN, og der var jo kringkastere med fra Kanada, fra New Zealand, fra Australia, fra Taiwan, fra Hawaii, fra Skottland, fra Irland, fra Wales. Jeg vet ikke om jeg har glemt den. Og så kom det senere var jeg iblant Paraguay,
og i Guatemala. Men i Paraguay fikk vi med kringkasteren inn i dette nettverket. Så arrangerte vi en stor urfolkskonferanse i Kautokeino i 2012, som kanskje noen her husker. Og samarbeidet fortsatte vel, så plutselig så ble det tyst. Og jeg synes jo det var trist at dette forsvant, og i 2015 så ble jeg spurt av den nye sameradiosjefen om å lage en bakgrunnsrapport for det som var utviklet og så videre, med tanke på at de ville gjenoppta dette samarbeidet og gå inn for å utvikle det. Hva som så skjedde med det vet jeg egentlig ikke. Jeg vet bare at for 2 eller 3 år tilbake så kom dette samarbeidet i gang igjen, dette nettverket. Så, og det var jo tilfredsstillende. På 1990-årene så, de som husker det, så var vår første samiskspråklige Norge rundt, ledet på samisk av Magne Ovevarsi. Også det var en milepæl i det arbeidet med å få samisk språk synlig på NRKs kanaler. Så jeg har jo jobbet under 6 forskjellige kringkastingssjefer. Som jeg nevnte, Bjartmar Gjerde, så var det Olav Nilsen, så var det Einar Førde, så var det Jonny Bernander, så var det Hans Tore Bjerkås, og så var det Tor Gjermund Eriksen, som jeg jobbet under i 2 år før jeg pakket sammen. Jeg har stort sett trivdes, og jeg hadde vel ikke jobbet der hvis jeg ikke hadde trivdes. Jeg har hatt en fantastisk tid, det må jeg bare si. Men livet bestod vel hovedsakelig av jobb, reise, også det var veldig greit, inntil jeg skjønte en februardag i 2015. Det var en søndag jeg måtte reise sørover, for jeg reiste stort sett til Oslo en gang i uka. Og det begynte å tære på. Og i slutten av februar så reiste jeg, og da var det en søndag som jeg måtte reise, og det synes jeg begynte å bli pyton, at jeg måtte reise på søndag. Jeg bruker det som da skulle være en dag jeg kunne hvile meg litt, og bruke det som reisedag. Så kom jeg på hotellet på kvelden, og så tok jeg opp PC-en min, og så begynte jeg å kikke på kalenderen. Og fra februar, og gjennom februar, mars, april, mai og juni, så fant jeg ut at før sommerferien det 2 uker jeg ikke må reise til Oslo i tjenesteøye med. Hvis jeg skal være med på det som jeg bør være med på. Og da følte jeg at dette noe som jeg orker å fortsette med. Å lage nye strategiplaner og utvikle nye ideer og så videre. Jeg begynte vel å gå litt tom etter 30 år i jobben. Så reiste jeg etter møtene i Oslo, så reiste jeg hjem, og så sier jeg til kona mi at nei, vet du hva, jeg tenker å slutte nå. Ja, så sier hun at nei, det må du bestemme selv. Men du må vite hva du gjør.
Ja, sa jeg. Og så neste gang, bare uka etter når jeg da for til Oslo, så gikk jeg inn på kringkastingssjefens kontor, og så sa jeg at nå har jeg faktisk tenkt å slutte. Nå har jeg vært lenge nok, og jeg føler ikke at jeg har motivasjon til å fortsette mer. Og da ble jeg spurt om å tenke over det et par ukers tid, om jeg mente det. Ja, sa jeg, det kan jeg godt gjøre. Og jeg tenkte over det et par ukers tid. Jeg kom tilbake i slutten av mars, og så sa jeg at nå har jeg tenkt igjennom det, og jeg finner fortsatt det som best for meg selv at jeg nå slutter. Og da gikk det jo relativt fort at jeg neste dag, når vi da hadde direktørmøte, for jeg var der nede dagen før, så åpnet kringkastingssjefen møtet med å si at jeg hadde noen tanker jeg ville formidle til resten av kollegiet. Helt på begynnelsen av møtet, og da fortalte jeg at tiden nå var inne for meg å slutte som direktør i NRK Sápmi. Nå hadde jeg vært der i 30 år. Og jeg følte at jeg hadde ikke motivasjon til å fortsette med det. Og alle ble bedt om å holde kjeft foreløpig til jeg hadde rukket å komme meg hjem til Karasjok. Dette her var på en tirsdag, og fredag skulle jeg innkalle medarbeiderne til møte og fortelle beslutningen. Og samtidig så skulle det gå ut en pressemelding om at jeg skulle slutte som direktør i NRK Sápmi. Og det var nok et tidspunkt som valget var egentlig ikke begrunnet med noe spesielt annet enn at jeg var sliten. Jeg hadde ikke motivasjon. Samtidig så hadde jeg en følelse av at utviklingen av den samiske kringkastingsvirksomheten hadde stoppet litt opp. Og det var ikke samme guts og samme støtte i toppledelsen til arbeidet med å utvikle det samiske medietilbudet. Det var i mye større grad snakk om at når det kom budsjettmessige utfordringer, ja, så skulle Sameradioen også ta sin støyt. Og det var jeg ganske uenig i, fordi at Sameradioen fortsatt den gang, og ei heller i dag, ikke utviklet til et likeverdig samisk medietilbud som det norske i Norge. Og det synes jeg var urettferdig. Og jeg følte vel at det var ikke så lett å få gehør for det fra den nye kringkastingssjefen som jeg da jobbet med under i 2 år. Og etterpå så har jeg jo fundert etterpå, fordi at Elninga Ohetta var inne i NRK-styret på det tidspunktet. Hun var sannsynligvis, i alle fall så langt jeg vet, den første samiske representanten i NRK-styret. Det er ingen faste plasser for samisk representasjon i styret. Og hun var jo veldig opptatt av det samiske og stilte spørsmål om utviklingen av det samiske tilbudet, og pekte på at NRK hadde en forpliktelse til også å utvikle strategier for utviklingen av det samiske tilbudet, som NRK tidligere hadde gjort. Og det
førte med seg var jo at det var ikke veldig godt likt av topplederen i NRK. Etter det jeg vet, så jobbet han relativt aktivt for å få Elninga Ohetta ut av styret, eller i alle fall ikke gjenvalgt inn i styret etter den første perioden som styremedlem. Og det jo i og for seg forteller litt om den situasjonen som var i NRK på det tidspunktet. Og ingen, ikke en i denne verden skal fortelle meg at NRK ikke har råd. Det bare tull. Det helt tullprat. NRK har råd. Det spørsmål om vilje til å prioritere. Sånn som Einar Førde sa i Reykjavik, da vi la fram planen for TV-nyheter, nordiske TV-nyheter, så var det strategisjefen i Sveriges Television som åpnet med å si, ja, men for Einar sa at dette var jo en god plan. Og så sier den svenske TV-sjefen, strategisjefen, at ja, det lett for dere å si det, dere som har oljen. Hvorpå pisken fra Einar Førde slo til. Det ikke snakk om oljan, men det snakk om viljan. Og det ble helt stille. Og det gikk igjen. Så det å jobbe med det samiske har vel ikke bestandig vært like lett. Men jeg må si at kringkastingssjefene Einar Førde, Jon Bernander, Hans Tore Bjerkås, min erfaring med disse kringkastingssjefene har vært helt suverene. De har fulgt opp samme linja som Einar Førde stakket ut på 90-tallet. Og det har gjort at det har vært lettere å jobbe med det samiske i NRK. Frank Rossavik, han skrev en biografi om Einar Førde som heter Stikk i strid, denne boka. Og i denne boka så trekker jo Førde fram dette med utviklingen av det samiske radiotilbudet, og selvsagt forfatteren Frank Rossavik. Her skrives det blant annet: Sameradion ble et glansstykke for Einar Førde, og kanskje den enkeltsaka han selv var mest fornøyd med. NRK hadde hatt radiosendinger på samisk helt siden 1946, og det hadde vært en langsom oppbygging i hele etterkrigstida. Da Einar Førde tok over som kringkastingssjef, var Sameradion etablert som eget distriktskontor, og de siste stegene var vedtatt: faste månedlige fjernsynssendinger i 1990, og et barnetilbud fra 1991. Men fremdeles var det noe skralt, og da Einar Førde kom til NRK, tok Sameradions sjef Nils Johan Høtta opp spørsmålet om ny satsing. Han fikk kontantsvar: lag en ny handlingsplan selv, men gjør den realistisk. Det vel som å gi barberblad til noen unger, la Førde til med et skjevt smil. Nils Johan Høtta gjorde utredningen, og et år senere kom han opp med forslag om at Sameradion skulle oppgraderes og skilles som et eget område i NRK, på linje med radio og fjernsyn. Det fikk han grønt lys for, og i august 1992 ble Sameradion en egen programdivisjon i NRK, rett nok i formalisert samarbeid med distriktskontorer. Fra 1992 og fremover vokste Sameradion år for år. I Førdes sjefsperiode økte sendetida for samisk radio fra halvannen til 1,5 time hver dag. Bemanningen gikk opp fra 27 til 65 medarbeidere, og tallet på lokalkontorer opp til 80 i alt.
Men det store løftet måtte bli daglige nyhetssendinger på samisk. Det mente både Nils Johan Hetta og Einar Førde. At det best kunne gjøres i et nordisk samarbeid. På et møte for nordisk kringkastingsledere i Reykjavik kom saka opp. Og da svarte en av sjefene i svensk TV at det var for Norge veldig lett å tilby penger til slikt. Norge hadde jo oljepenger. Og det var da Einar Førde svarte: det kommer ikke an på oljan, men på viljan. NRK måtte altså ta løftet selv, kom Einar Førde frem til. Ikke bare hadde NRK et globalt ansvar for å berge det nordsamiske språket, mente Førde. I tillegg måtte man ta hensyn til at samene kunne bryte med NRK, om ikke han også så det som rettmessige krav som ble fremmet. Og dette forteller jo ganske tydelig hva Einar Førdes holdninger til utviklingen av det samiske medietilbudet var. Han var oppriktig interessert i det, og man kan gjerne mene at dette var kanskje noe av det viktigste Einar Førde hadde satt for seg å utvikle. Og i et intervju en stund før han gikk bort, så ga han forklaringen på engasjementet sitt for Sameradioen. Og da sa han følgende: jeg gjorde det hele tiden med åpne øyne om at Sameradioen ville frigjøre seg fra NRK. Så skjedde det noe interessant. I Sameradioen selv oppstod det krav om integritet. Det var de selv som til Marienlysts forbauselse slo fast at de ville ikke være noe underbruk til Sametinget. De ville ikke være spyttslikkere for den samiske eliten. Hvor kommer lekkasjene og den kritiske journalistikken fra i dag? Det var et gledelig vendepunkt. De så selv den store fordelen av å være under NRK. Så lenge de lå under kringkastingssjefen, den store far, så var det ingen som kunne tråkke på dem. Da kunne de be folk dra til helvete. Det skjønte de veldig tidlig. Det var en gledelig ting. Det andre som skjedde, og det var et gjennombrudd, var når de begynte å lage satire over seg selv. Og det er bare frie folk som gjør det. Det var når de begynte å le av seg selv, og le av Nils Johan. Samene har jo alltid hatt dette egalitære, svinske, kritiske å kunne le av seg selv. Men plutselig kom det på skjermen. Alt dette hører til mine beste minner. Da jeg forlot NRK, kunne jeg åpne det nordiske samarbeidet, og jeg ser jo nå at det tar helt av. Motvillige svensker og finner som vi måtte hale med, nå er de entusiastiske. De skjønner plutselig at dette er noe for det samiske folket. Framfor inngangen til Sameradioen i Karasjok står det i dag en liten lavvo i glass, reist til ære for Einar Førde.